Ok, mamma. Du har lagt igjen instrukser, så jeg skal stoppe tyskerne fra å få tungtvannet. De henter tungtvannet fra lagret. Jeg må ødelegge alt som er der. De har mer tungtvann ved kaien. Jeg må ødelegge det før båtene kaster loss mot Tyskland. Tyskerne har informasjon om motstandsbevegelsen på politistasjonen. Jeg må ødelegge det. Det finnes ingen motstandsbevegelse, mamma. Det er bare meg. Det er her vi distribuerer tungtvannet. Der er vannet. Bare to steder igjen. Rapporten nevnte noe om et rødt hus og en metalldør vendt mot havet.
Der er kaien. Tyskerne oppover tungtvannet der. Don't! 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 Don
finnes mer tungtvann som er på vei til bunkersen. Men her er tomt! Røk tomt og bunker! Det resten er svære vann av Vannet skal til Tyskland. Du vet hva de prøver å lage med, da? Monsteret. Det er et våpen. Mamma. Ja. Monsteret er et våpen. Men hva skjer hvis russene lager det før oss? Eller britene? Det er en makt, vet du. Du kan ødelegge oss alle. Hallo? Verdammt! Vi sind hier! Come on!
Halt! Kein Schritt weiter!